Ja, da ønsker vi velkommen til den første runden i Blink-serien, og i den første kampen så det Tromsø som skal spille mot Oksa. Oksa stiller med følgende lag. De har nummer 30, Frida Rønning. Nummer 1, Rikke Jansson. Nummer 12, Emilie Kristian. Det forsiktig. Det mulig å få deg på filmen hele tiden, sånn. Du må sette deg litt lenger bak. Det tror jeg det kan bli fort i veien, ja. Du må sette deg litt lenger bak. Ja, da kan ikke stå der, for da blir det kommer
Hej Jonsson, Björn, Petter. Hej Jonsson, kom igen! Hey, Antio, come here!
nummer 23 for Romsdal, Kristin Halvorsen. Ingen som møter. Heia TNK! Kom igjen! Hei, Antion, kom igjen! Og lukk deg!
Kom igjen, Tjoko!
Står inn på kjøren nå. Gud skal visjon lysene. Så forsvaret! Kom ned!
den eller Heia TLK! Heia TLK! Kom igjen! Yeah!
Kom igen, Tiopo!
Thank you.
Vi har en bank fra Tromsøto med diverse ting.